Her i Botanisk hage så har vi i år satt opp en juletreutstilling, og den har vi satt opp med tanken på det aktuelle temaet å kjøpe seg et juletre. For dere som ikke har allerede kjøpt dere et plastjuletre, så er det mange av oss som har ganske mange ulike trær å velge mellom når vi skal dra og handle. Det største valget er jo, skal vi ha gran eller skal vi ha edelgran? Nå har vi satt opp en utstilling med 11 ulike alternativer, så nå skal vi ta oss en liten runde og se på de forskjellige trærne i den utstillingen. Det er veldig mange edelgraner du kan velge mellom når du skal handle juletrær nå. Sånn var det ikke før, men edelgran er det mest populære treet nå. Det vi står og ser på her er en tyrkeledelgran. Den kommer fra Tyrkia, og det er et veldig stort og fint tre med veldig store, fine former. Det som er typisk for en edelgran, det er jo den gode lukta, men sist men ikke minst, at han ikke drøsser. Det er den store fordelen med en edelgran kontra en vanlig gran. Tyrkeredelgranen, den kommer jo selvfølgelig fra Tyrkia, men hvis vi beveger oss videre oppover i utstillinga, så kommer vi til en serbegran. Det er ikke en edelgran, men en vanlig gran. Men serbegrana, den er veldig populær som juletre. Veldig mye solgt. Og det er på grunn av den veldig slanke, lange formen på treet. I motsetning til fleste andre juletrær, så er dette juletreet for den som har liten plass. Serbegrana, det er i naturen et veldig sjeldent tre. Det vokser bare i noen få daler inne i Serbia. Men har gjennom tidene blitt kultivert som juletre over hele verden på grunn av denne smale egenskapen sin. Det neste treet vi kommer til, det er en annen gran. Det er en engelmannsgran. Den drøsser jo også som graner, men den er en veldig vakker gran. Den har tett i tett med nåler og en litt sånn blålig farge og den veldig gode granlukta som vi setter pris på. Så dette er et stort og tjukt og tett tre som er veldig vakkert. Nordmanns edelgran er ikke norsk. Den er oppkalt etter en mann som het Nordmann, som jobbet i en botanisk hage. Så den er absolutt ikke norsk. Den kommer fra området rundt Svartehavet. Det er en edelgran som ikke drysser og som er veldig fin. Den har ganske slank form i forhold til mange av edelgranene, og den har en god duft. Så dette er et veldig vanlig kjøpt edelgran. Hvis du kjøper en edelgran, så er det ofte nordmann edelgran. Det neste treet vi kommer til, det er den vanlige edelgrana. Den som ikke er norsk, men som vokser vilt rundt i Norge mange steder. Når tyskerne, som først hadde juletrær, kom til Norge med tradisjonen å ta inn trær og pynte til jul, så var det edelgrana tyskerne brukte, og det er på en måte det originale juletreet. Det er ikke så vanlig å bruke vanlig edelgran nå, fordi den er ganske grissen i veksten sin. Den har lang avstand mellom grenene, og ikke så tjukke dekkende grener. Men dette er også de klassiske edelgrana, som vi kjenner som juletre i tradisjonen fra Tyskland. Det neste vi har i utstillingen her er korkedelgran. Korkedelgran heter det fordi at den har litt sånn korkete spesiell stamme. Men dette er et nordamerikansk edelgran som er ganske nytt på markedet. Så det er ikke blitt så vanlig å selge i Norge enda. Men dette er en litt blåfarget edelgran med tett med nåler, som du ser, lange fine nåler, og som har en relativt smal form. Så det passer for veldig mange som liker edelgran, og spesielt den grå-blå fargen. Det neste treet vi kommer til i utstillingen vår, det er den vanlige norske grana. Og jeg sa at når juletreet kom til Norge, til Oslo, fra Tyskland via København, så var det edelgranen tyskerne brukte. Men her i Norge så vokste det jo ikke så mye edelgran på den tida, så da herma nordmennene og gikk ut i skogen, og det de fant i skogen, det var gran. Og derfor er vel den vanlige norske grana det som er hovedjuletreet, og det vi forbinder med juletreet. I hvert fall vi som har vokst opp i områder hvor gran vokser vilt.
For når traditionen kom til Norge, så var det ikke så vanligt. Altså, da var det jo ikke juletræssalg. Man måtte gå ut i skogen og hogge sig et træ. Og da hogger man jo selvfølgelig det som vokste der. Så det klassiske juletræ, granjuletræet vårt, det er vel det som er i de fleste hjemmer også. Men det drøsser jo, men det lukter godt. Her kommer vi til enda en ny edelgran. Dette er en fraser edelgran, en nordamerikansk edelgran. Med veldig korte, tette nåler. De er også veldig runde, disse nålene, som gjør at det blir et veldig fint og spesielt træ. Dette træet er det som er mye brukt i Det Hvite Hus, som den amerikanske presidenten sin kone velger juletræ. Ellers så er det jo fra dette træet som den amerikanske modellen for det perfekte juletræ kommer fra. Så når du ser på Donald Duck sitt juletræ, så er det frasel edelgranen som er oppskriften på det. Så det er jo et veldig pent træ. Dette her er jo en god gammel furu. Den er brukt som juletræ i de områdene hvor gran ikke vokste. Før man fikk kjøpt et juletræ på torget eller på bensinstasjonen. Det som jo er utfordring med å bruke furu som juletræ, det er jo denne kjempelange avstanden mellom greinene. Så det som har vært gjort, det er jo å bore hull i treet og sette inn greiner for å få det tettere. Men fremdeles er det noen som sverger til tradisjonen å ha furu som juletræ. Dette gjelder i noen områder også einer. Men det som ofte gjør at juletræen får den formen som vi drømmer om, det er jo at de er frisert. Helt fra de er små trær blir de klippet og frisert for å få den såkalte perfekte juletræformen. Og det gjelder jo alle trærne. Men det er ikke så lett å gjøre med furu, så den har ofte litt mer variabel form. Nå står jeg ved siden av en fjelledelgran. Det er vel egentlig den vakreste edelgranen som blir produsert i Norge. Den er et smalt, høyt tre. Det kommer fra USA, fra områder rundt Arizona og Colorado. Det er jo selvfølgelig formklippt til å ha denne juletrefasongen, men det er altså et så lekkert tre at det er det eneste juletreet som blir eksportert fra Norge, og det blir solgt til eksklusiv juletre, for eksempel i London, med høy pris. Så dette er et av de mest eksklusive trærne vi har. Det siste treet som vi har i vår utstilling i år, det er en Korea-edelgran. Den kommer jo selvfølgelig fra Korea, da, og den kjennetegnes ved at den har store kongler. Nå har ikke vår store kongler, den har veldig små kongler, veldig pittesmå her, men vi kan se restene etter kongler her. I tillegg til at den er en edelgran med veldig korte og fine nåler, så får den disse konglene når den er veldig lite tre. Det er det som skiller den fra mange andre edelgraner, det er at selv når den er veldig ung, så har den disse opprette store blå konglene. Ellers så er det et tett kortnåla edelgran, som er ganske populært i salg, men dyrt. Så nå har dere sett de 11 juletrærne vi har i vår utstilling i Bergen Botaniske Hage på Milde i år. Så dere er hjertelig velkommen til å komme og studere de før dere tar deres endelige valg på hvilket juletre det blir hjemme i år. Og så kan jeg også anbefale at vi har fått en åpen kafé i Botanisk Hage, så nå er det helt perfekt å legge turen hit til Milde i desember. Velkommen!